Norske fotballspillere har ikke for vane å få internasjonal oppmerksomhet for sine enkeltprestasjoner, men på Nadderud stadion i 1999 ble vi vitne til en prestasjon på høyde med spillere fra Italia og Brasil, og bildene gikk verden rundt. Nærmere bestemt dette. Knut Anders Fostervoll med skuespill i verdensklasse. Vi har gjenskapt dette sammen med Knut De Niro Fostervoll selv. Velkommen hit, Knut Anders. Tusen takk. Du har en solid karriere i Molde bak deg. Du har jo spilt en bråte med kamper, vært der i 8 år, er det vel. Men i bortekampen mot Stabæk, der ble du verdenskjent. Du dro til med det vi kanskje kan kalle alle filmingers mor. Hva var det egentlig som skjedde? Det jeg tenkte ofte på selv også. Hva skjedde egentlig der? Etter det så er jeg jo litt stolt av at jeg klarte det så teatralsk. Ja. Men jeg ble da klappet til av en sinna islending. Ja. Og så gikk inn i en boble av tenking. Mm. Jeg tenkte over saken og kom frem til at jeg tror vi kastet oss ned. Du måtte rett og slett stoppe opp litt fundere en liten stund over hva som skjedde. Men hvorfor klapsa han til deg? Da var det helt... Nei, jeg hadde en litt uheldig tråkka på tåa. Ja, riktig. Og da kom en kjapp klaps og... Ble du overrasket over dette at du fikk deg en på trynet, rett og slett? Det, kan du ha blitt satt litt ut av det? Det var nok det som gjorde at jeg ble så satt ut av. For det var første gang i mitt liv at jeg ble klapsa til en fotballkamp. Ja. Jeg følte liksom kvinneaktig på en måte, å få en dask i ansiktet. Ja. Du synes nesten det var litt digg? Jeg synes det var litt sånn, litt godt, kanskje. Men du vurderte ikke annet mens du sto der og si til dommeren, hei, jeg fikk meg på trynet, kan jeg få et kort? Altså det var jo Roy Helge Olsen vi hadde som dommer, da. Det var Roy Helge Olsen, ja. Ja, jeg tror ikke vi sier mer om det. Nei, det, selv om jeg ikke er fotballspiller, så kan vel jeg få karantene, hvis jeg sier noe om han. Når var det gikk opp for deg at denne kombinasjonen slag hive seg ned den ventetiden, at det faktisk ble så langt at dette her kommer til å se dumt ut? Det var når jeg fikk telefonen fra søstra mi etter kampen, og sier at jeg har ansvar for den kampen der. Mm. Og jeg hører at det kan være morsomt å sende noe for den kampen der. Mm. Søstra, det er da TV2-sportens Guro Fostervoll. Ja. Ja. Og det var tidlig hennes til TV2-karriere. Hun trengte sikkert et litt kick inn i systemet der, så det var jo perfekt å ta broren. Og da tok jo, for det var hun som dro denne historien opp og sendte den fram og så videre. Jeg vil absolutt gi skylda på henne, ja. Ja, men det skal du gjøre. Det skal du gjøre. Datoen er 18. september 1999. Du er kanskje nysgjerrig på den nye kinofilmen American Beauty, og antagelig møkk lei Louis Begas Mambo No. 5. På Nadderud stadion er Molde-kaptein Knut Anders Fostervoll i ferd med å skrive seg inn i historiebøkene. Ikke med tidende scoring, men med antagelig verdens seneste reaksjonstid. Og til å gjenskape dette så har vi med oss... Knut Anders Fostervoll, Molde. Johan Petur Marteinsson, og ganske mye Roy Helge Olsen. Nå har du også fått deg inn på trynet, Knut Anders. Går det opp som et lys for deg? Jeg må få kommet meg ned her. Slår den tanken deg i deltatt nå, eller? Det var liksom to muligheter. Enten å slå tilbake og bli sint skikkelig sinne, ja. Eller å da sørge for at han får gult kort i stedet. Ja. Så jeg tar den kyniske utgangen da. Ja, riktig. Og kaster med det. Mm. Det er det du tenker nå. Bare si at jeg får hevet meg ned, så får han gult kort. Ja. Så skal det være til pass for han. Til pass for han? Ja. Ja. Ja, da er det vel snart på tide. Et litt øyeblikk. Kan du bare fortsette? Skal vi se, ikke helt enda. Men... Nå kan vi gjøre. Ja, Knut Anders. Det har ikke gått opp for deg at det lille klapset ikke er hardt nok til å velte en stor mann. Jo, det, når jeg ligger her, så kjente jeg at det var egentlig ikke så innmari vondt. Og det gikk innmari tregt også. Så ja. At jeg har litt mistanke om at her går skikkelig ille. Vel, vi får se hvordan det går. Jeg ønsker deg jo lykke til mens du ligger der nede. For du skal jo klage på dommeren nå. Selvfølgelig. Ja, det skal du. Ja, ja. Ja. Flott. Lykke til. Det er Roy Helge, så det er ikke så fun. Nei, er det mulig? Tror du ikke? Hæ? Roy Helge.
me, baby, one more time.